Hei alle sammen, dette Gamer for Fun, og velkommen til episode 2 av min julekalender for 2019. I denne episoden skal vi fortsette med Blåfjell Let's Playen vår. Så da tar vi bare trykker her for å starte. Da kan vi se faktisk puslespillet og hvilke biter vi allerede har fått. Så da skal vi prøve å få alle av disse. Så da starter vi inne i Blåfjell. Vi ser at vi har fullt med blåbærsaft, og vi har også 4 puslespillbiter. Så siden vi i forrige episode tok og lagde blåbærsaften, det er morsomt å lage farger. Skal vi denne gangen ta og klikke på gå ut, slik at vi kan komme oss ut av Blåfjell. Og her får vi da en liten cutscene. Sånn. Nå er det blåbær. Nå kan dere bare løpe ut. Så da er vi utenfor Blåfjell her. Så da går vi og snakker med han nisungen her. Bli med og kast snøball, Turte. Den som vinner får en butt med blåbær. Her skal jeg kaste snøball på de andre blånisseungene og prøve å ikke bli truffet selv. Den Så dette er da snøballkrig? Den som er ute av spillet. Jeg kan løpe rundt med piltastene og kaste med musa. Ser vi da at vi kun har én blånisse å slåss mot? Da bare løper vi rundt og passer på at han ikke treffer oss. Det har vi truffet han 2 ganger. Kanskje vi ble truffet der en gang, men vi klarte å slå tilbake og vant dermed spillet. Trykk med. Så da har vi 5 puslespillbiter. Så kan vi bare gå litt på siden her. Her er det da blåbekken nedenfor. Nei, men den haren hadde en brikke til bilde. Og en hvit hare, den hadde en brikke til bildet. Derfor har vi da 6 brikker. Da skal vi bare gå ned her og se om det er noe mer vi kan gjøre da. Det var det ikke. Så da kan vi gå opp her og se om vi kan hoppe over blåbekken. Jeg må være forsiktig hvis jeg skal hoppe over blåbekken. Jeg vil ikke bli våt. Jeg må komme meg over til andre siden av blåbekken. Men den er nok veldig kald, så jeg må prøve å hoppe mellom steinene og tømmerstokkene. Så her er da poenget at vi skal hoppe mellom steinene og tømmerstokkene. Slik at vi kan komme oss over blåbekken. Så hopper vi over til den tømmerstokken. Heiho! Og denne dagen blir god! Så der er det da hoppe over den steinen der. Så venter vi bare på den steinen her, slik at det kommer en tømmerstokk til, før vi kan hoppe over. Så det er jo et par brett per bane her. Så her gjelder det å være litt rask for å komme seg fort over. Da er vi nå på brett 3. Da har vi kommet oss over brett 3. Hvis vi klarer å løpe bort her. Den klarte vi akkurat å stoppe. Bra. Vi hopper over her. Den går litt raskere, så derfor kommer vi oss over. Så da har vi brett 5. Forhåpentlig så kommer den stokken her bort hit før den går ut av bildet. Der kom jeg over til den andre siden. Og der klarte vi også da level 5. Så det var over blåbekken. Da er vi på andre siden her. Her ser vi at de har ganske mye blåbærsaft igjen, og 7 puslespillbiter. Da kan vi gå opp her. Her ser vi da rødnissejenta. Rødnissejenta? Er du lei deg? Blånisseungene vil ikke ake med meg. De sier at rødnisser aker så sakte. Kom! Vi viser dem hva en rødnisse og en blånisse kan få til sammen. Den som kommer først til bunnen av bakken vinner, og det skal bli meg!
Så rødnissejenta jo også stemmen som var I tv-serien. Så her skal vi ta og ake nedover den bakken. Den styrer vi da med piltassene. Underveis så kan vi da plukke opp en del blåbær, slik vi da får mer blåbærsaft. Det da lurt å komme seg unna både de andre blånisseungene og steiner og alt annet som I veien. Prøver vi å ta en del blåbær, for da kan vi være lenger ute. Her vi et par sånne hopp også, så ser vi at figurene kommer litt nærmere oss. Vi vant! Det vant vi. Trykk mellområdstasten for å gå tilbake. Hva var det som rumlet? Maven min. Jeg så sulten. Sånn sier aldri magen min. Men så jeg aldri sulten heller, da. Kan du dra til bygda og nisse noe mat med? Vi blånisser nisser ikke. Vi blånisser låner og gir noe tilbake. Så hvis jeg skal nisse mat, må jeg gi noe tilbake. Da fikk vi beskjed av rødnissejenta at hun sulten. Så hun må jo da ta og finne litt mat til litt senere. Først så går vi ned her, og her ser vi da både masse søppel, som noen har lagt fra seg I Blåfjell. Vi ser også at vi har 8 puslespillbiter, og en god del blåbærsaft. Så da går vi bare bort til høyre her, for å se at det ikke noe vi har glemt her borte. Det var det ikke. Det jo litt som et point-and-click-spill, fordi vi må ta klikke på bakken på hvor vi skal gå. Så her kommer det da en lastebil, eller grådurer som Turte kaller det. Så da går vi bare opp hit hvor det en blånisse som lager en snømann. Det da tvilling. Snømann lager du vil, Turte? Nå skal jeg lage bygdefolkmannen av snø. Når jeg ruller snøballen rundt omkring blir den større. Bare jeg ikke treffer en stein da, eller ruller der jeg har vært før. Så her skal vi da lage en snømann. Dette spillet litt da som Snake, som var på mobilen før. Den snøballen ble vist litt for liten, men en blånisse gir seg ikke så lett. Jeg prøver igjen. Der kommer vi bort til veggen, så det om å gjøre da som I Snake og ikke komme bort til veggene, eller på et sted du har rullet ballen før. Så da må vi bare prøve igjen. Da ser vi at vi har fått den første delen av snømannen. Da kan vi ta og gå inn I veggen slik at vi kommer på neste brett. Så her ser det blir litt vanskeligere fordi vi har litt mer ting som sperrer for. Da skal vi bare gå I en fin sirkel og bue her. Og der var del nummer 2 ferdig. Så da vi enda mer som dekker for her. Så da må vi lage en stor runding. Da må vi gå en stor omvei rundt, slik at vi ikke går på noen sted hvor vi har vært før. Nå snøballen stor nok. Så da har vi tatt hele snømannen. Det blir en fin bygdefolksnømann. Så da har vi 9 puslespillbiter. Da kan vi ta og gå bort her og hoppe over blåbekken igjen. Jeg må være forsiktig hvis jeg skal hoppe over blåbekken. Jeg vil ikke bli våt. Da tar vi autohopper over, slik at vi slipper å måtte gjøre det igjen. Så går vi bort og snakker med han blånissen her igjen. Åh, du må bare kaste med småblånissene, Turte. Hvorfor det? Det en ny snøballregel. Bare de som har klart å hoppe over blåbekken får leke med de store. Han sier da at vi må hoppe over blåbekken for å kunne spille med han, selv om han ikke sa det I stad. Jeg må være forsiktig hvis jeg skal hoppe over blåbekken. Så da går vi ned til blåbekken, og her ser vi da at vi har level 2, så den kan vi da ta og spille. Men den nok veldig kald, så jeg må prøve å hoppe mellom steinene og tømmerstokkene. Og her ser vi allerede at det begynner å bli litt vanskeligere. Jeg datt I blåbekken.
Det litt kaldt, så jeg tror jeg skal komme meg opp med en gang. For nå det nemlig et tømmerstubber som kan synke. Og der gjorde vi jo den feilen at vi sto her litt for lenge, så da datt vi jo selvfølgelig ned i vannet. Her bommet vi litt på hvilken vei vi skal gå, så da må vi bare gå tilbake der, slik at vi kan hoppe ut i vannet og starte på nytt igjen. Jeg datt i blåbær. Sangene som i bakgrunnen her jo veldig fine. De jo da fra julekalenderen på TV. Så dette var en julekalender som jeg vokste veldig mye opp med. Den gikk jo på TV ganske mange år, for den nå har tatt vekk for godt. Som egentlig litt synd, fordi det jo en av de fineste julekalenderne som NRK noensinne har laget. Både den her og oppfølgeren Jul på månetoppen, som for øvrig også fikk et PC-spill basert på seg. Jeg datt i blåbekken. Så da vi på brett nummer 7. Den litt vanskeligere, ser vi. Så da må vi tenke litt mer før vi hopper over stokkene og steinene. Jeg datt i blåbekken. Det litt kaldt, så jeg tror jeg skal komme meg opp med en gang. Men det klart vi å komme oss over. Hei ho, må denne dagen bli god. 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 Da vi på brett nummer 8. Så her må vi også tenke litt på hvor vi skal hoppe. Der ser vi at vi kom oss litt for langt på siden. Så da bare venter vi her slik at den stokken kommer tilbake. Gå fort over her og hopper tilbake til den steinen i midten. Hopper tilbake over den stokken og på neste stein igjen. Her kommer det en stokk, så den kan vi da hoppe over. Hoppe på den synkesteinen der. Så da har vi klart denne. Det var da brett 9, ganske lett den. Da kommer vi til brett 10, og den ser du litt mer avansert. Denne dagen blir kort. Jeg datt i blåbekken. Det klarte du ikke å hoppe raskt nok over, ser vi. Så da går vi bare bort hit og venter på den. Hoppe fort over her. Vi da venter på neste. Må denne dagen bli god. Da kan vi hoppe over her. Hei ho, må denne dagen bli god. Oi sant, den gikk vist veldig fort ned den stokken der. Fikk faktisk ikke tid til å hoppe over der før den sank. Så da må vi starte på nytt igjen. Hopper vi bare over her. Hei ho, må denne dagen bli god. Og der frøs turte i lufta. Der får vi da se hvordan cutscene er hvis vi blir tom for blåbærsaft og må løpe inn i blåfeltet igjen. Så her ser vi da at vi helt tomme for saft, men vi har da 9 puslespillbiter. Så da i neste episode må vi ta og få mer blåbærsaft, slik at vi da kan komme oss ut igjen og skaffe mat til rødnissejenta. Men det er da neste episode. Hvis du liker den julekalenderen her, ta gjerne og klikk på tommel opp og abonner-knappen hvis du er ny. Jeg har vært Gamer for Fun, og så ses vi i neste episode.